Min favorittsko er Match Vulk. Den heter Match Vulk fordi den har en Vulk Wrap i stedet for en Gum Wrap. Det vil si at den har en mer grippy såle. Den er ikke for tynn heller når du skal skate trapper og gaps og sånne ting. Men den er heller ikke for tykk til å ikke ha noe board feeling, som er veldig viktig når du skater flat og generelt alt egentlig. Funker til alt. Trapper, gaps, curbs, flat, alt egentlig. Så det er egentlig grunn til hvorfor det er min favorittsko da. Match, min favorittsko. Yeah.